Om du ønsker å bli med noen som spiller et spill eller leker, gå bort til deg og vent på en pause eller til at de ser på deg. Si så noe fint om det de gjør, og så spør om du kan være med. Yes, jeg får trille en gang til. Nå leder du. Jeg kommer til å ta deg igjen, altså. Bare se. Hva vil du? Vi er midt i et spill, og du kommer bare å ødelegge. Å, oh, ok. Starte på nytt igjen, da. Ja, nå får du. Nå skal vi se hva de ulike personene tenker i denne situasjonen. Hvorfor fikk ikke jeg lov å være med å spille? Det var irriterende at du kom og avbryte oss midt i spillet. La oss se hvordan dette burde blitt gjort. Yes, jeg får trille en gang til. Nå leder du. Jeg kommer til å ta deg igjen, altså. Bare se. Yes! Rett i mål! Gratulerer, da. Takk. Det så kjekt ut. Kan jeg være med på en ny runde? Ja, da, selvfølgelig. Det er plass til inntil. Vi kan begynne nå. Du kan få de blå brikkene. Ja. Så husk, om du ønsker å bli med noen andre som spiller et spill eller leke, gå bort til dem og vent på en pause eller at de ser på deg. Si så noe fint, og så spør om du kan være med.